recycled. And I hope that I will sometimes we're thrown off our pathways. What I thought was my way home wasn't the place I know. I'm not afraid of changing. I'm certain nothing certain what we Seksjonen skulle være fest og Jense man blir gammel. Jeg tenker han fyller 20 år og får da denne sangen. Lange høye Jensemann, du som så fin og stram. Hei hurra på Jensemann som så høy og fram. Og Limus fløy fra rom til rom og ropte hele natten. I morgen skal det være fest hos Jensen klokken 18. Jensen